Velkommen til den nest siste dagen fra Haugesund, og den aller siste norske filmen på denne festivalen. Filmen om Pelle og Proffen, Døden på Oslo S. Vi har samlet noen av dem som har vært med, bak og foran kamera. Men først skal vi kanskje ta en liten titt på hva denne filmen er for noen ting. Du, Pelle, hvordan ville dere ikke ha tenkt hvis han hadde følgende sak? To gutter knuser kjøkken, klabber en voksen. Som om hun kunne merke bil. Stjeler 1000 kroner av en kompis og stikker til en eller annen Mr. X. Det er Gokken som er Mr. X, ikke sant? Nei, jeg tipper han Derek hadde tatt seg en tur ned til de dunkerne og banket noen facts ut av dem. Men det tror jeg ikke vi skal gjøre. Det tror ikke jeg heller. Folk har ned den drømmen og holder seg mest mulig ro. Enten så er de på Løkka, eller så er de i sentrum. Det hjelper jo ikke oss med det, da. Hvis ikke han Gokken bor rett rundt hjørnet for dem, så tviler jeg på at han bor så jævlig langt unna. Ja, det kan bli en ganske lang kveldstur hvis vi skal stikke innom alle som ikke bor så jævlig langt unna, altså. Har du noen ideer? Hallo? Hei. Det er Lena. Å, hei. Bare vent litt. Hei. Hallo? Hallo? Jeg er her. Hallo, Pelle, altså. Ikke skrik sånn, det er Lena. Sorry. Jeg skjønte det. Du er langt borte. Du, jeg må kjappe meg litt, jeg. Jeg har ikke så jævlig masse spenn. Gjør du noe i kveld, eller? Jeg? Nei. Nei, overhovedet ikke. Kan ikke du komme hit, da? Jeg vet ikke, jeg. Er du alene hjemme og greier? Du bare stresser om folka dine. Det blir ikke noe stress til. Garantert. Det er borte i helgen. Jo. Det hadde vært koselig, da. Ok, du tar trikken fra sentrum. Du kan forresten ta inn og kjøpe bussen nå. Nei, men det er bedre å ta trikken fra Stortorget. Går det noen i Oslo på himmelen? Toeren, så kan du Nå snart stikker jeg. Det er en sjøkonsbok som ligger nede og venter meg. Nei, ikke drit deg ut, da. Du må ikke tusle for det leneste krinnom, da. Stikker innom. Du behøver ikke være sjukelig øppelig for deg, kompiser, da. Tror ikke jeg skjønner at dette er den bigge sjansen, eller? Ikke hver dag med en dam du er hypp og stikker inn om du akkurat har fått spadd ut i gamle. Du er ikke sur, da. Sur? Hvis jeg hadde fått min første dambesøk, hadde jeg palmet deg rett ut. Fortell at jeg lagde pizzaen, da. Du har altså ansvaret for sluttresultatet vi ser. Hva er det som har interessert deg mest ved denne historien? Er det en slags, det er ikke noen slags hardy-guttene på Oslo S, er det vel det? Altså, det som fascinerte meg aller mest med historien er kjærlighetshistorien mellom Pelle og Lena. Men at det handler om en gutt som heter Pelle, som blir forelsket av en jente som heter Lena, som viser seg har veldig store problemer, at hun er i ferd med å bli avhengig av hard dop. Og den kjærlighetshistorien hvor Pelle holder fast, han stikker ikke av når han møter disse problemene, han holder fast. Og for meg var det vakre i den filmen som gjorde at jeg hadde veldig lyst til å lage den. Og så har han en veldig god kompis som heter Proffen. Sjelden godt vennskap. Ingvar Ambjørnsen, er dette din bok, sånn som du ser den? Ja. Jeg er selvsagt enormt spent akkurat i øyeblikket på filmen. Jeg har bare sett noen meter med råfilm, men jeg har en veldig god følelse på hele greia, særlig etter å ha... Jeg har selvsagt fulgt med manus helt fra starten, og etter å ha treffet folk som spiller i filmen, så har jeg veldig god følelse. Det er egentlig litt morsomt for meg som forfatter å se at disse folka faktisk er som rivig ut av min fantasi den gang jeg skrev boka. Døden på Oslo S, det er ikke mer døden på Hauptbahnhof i Hamburg, da? Nei, dessverre. Jeg tror ikke det. Eller...
Virkeligheten er nok ikke noe spesielt lettere på Oslo S. Er det så hardt som i denne filmen? Ja. Det er atskillig verre. Det er jo det triste ved hele situasjonen. Når vi har vært rundt og filmet i Oslo, for eksempel der hvor vi er i Dønkerkåken, hvor vi har tre ungdommer som inn i den gården som sitter og sniffer. Så på utsiden av samme gården, mens vi filmet, så sto det 20, som var mye verre. Om natten når vi var ute på opptak, så vi barn og ganske små, eller ganske unge mennesker satt og satte sprøyter rett i nærheten av der vi filmet. Ja, her sitter de begge to, Pelle og Proffen, på film. Og er det riktig som Eva Isaksen sier, at det viktigste er kjærlighetshistorien i filmen? Det er en viktig del av det, det er det. Det er en av de egenskapene jeg liker veldig godt ved Pelle, er den. Han stikker ikke av, altså. Hadde flere hatt den, så tror jeg mange av de som trenger hjelp hadde fått hjelp. Og du, Proffen, er en intellektuell i dette selskapet. Er du en slags Sherlock Holmes, du? Prøver så godt jeg kan, i hvert fall. Og det er liksom jeg som er den som tenker ut det meste fortest, da. Men noe helt konkret på hvem Proffen egentlig er, det har jeg egentlig ikke.